Chihuahua. Mamá de Chihuahua. Ja, nu är det video, så nu är det bara hoppa i alltså. Här sitter vi, chefen sitter på toppen. Så har vi Mohammed til siden som drikker øl. Guida turen. Og så har vi Aman som sitter her og bare ser helt forferdelig ut. Litt leise. Ser forferdelig ut, ok. Rockin' it. Sunniva? Ja. The legend. The legend. Mette? How you doing? Doing fine. Mon ami. Ja. Ok, her ser vi at gjengen kommer løpende. Ser vi Henrik, sjefen. Nei, og så ser vi Amon, kom igjen, Amon, kom igjen! Og så over! Og så har vi Sebastian og Sunniva helt baken. Sunniva, få en bit da! Jag ska inte ta position vid det stora trädet. Very important business. What up? Jag filmar alltså. Seriöst? Okej. Fan, jag tror du tog sån där... On top of Nice. On top of the world. What up? Nej. Nå har vi kommet tilbake til Rivieraen, strandpromenaden. Tematikken er den at vi har mistet Sebastian og Sunniva, de to minste I reisefølget. Så vi litt usikre på hvordan vi skal behandle den saken her, men vi må nesten bare ta det som det kommer. Var det varma idag eller? Nej, det var kallare. Det är ju krampigt.